God morgen, folkens. Oh my god, klokka er rundt 3 eller noe. Hva faen? I dag kommer det til å bli en skikkelig rolig dag, merker jeg. Selv om det skal skje litt forskjellig. I dag skal jeg i hvert fall prate med en person som jeg ikke kommer til å nevne her. Fordi enkle ting vil man ikke dele. Jeg er nødt til å få sortert litt klær så jeg kan vaske. Herregud, det er så jævlig rote. Hvor det er sugg, hvordan det har skjedd, liksom. Besøk. Grunnen til at jeg forteller dere det, og ikke hvem det er for at jeg kommer til å være borte noen timer. Og da kommer dere sikkert til å lure på hvorfor i helvete neste gang jeg filmer er så mye senere. Men jeg kommer til å få besøk. Jeg kommer dessverre ikke til å fortelle dere hvem, for det er noe dere ikke har noe med. Og så ses vi senere i kveld, helt enkelt. Hei dere, nå har han dratt, og klokka er 11. Så jeg hadde besøk i 4 timer da, ish. Vi satt hos Jack og spiste litt pizza og sånn, så det var hyggelig. Nå så driver jeg og laster opp videoen som dere så i over i går. Av og til så sliter jeg så sykt med å finne ut av hva jeg skal kalle videoene mine. Men jeg pleier jo som regel å få det til da, men noen ganger så er det sykt vanskelig. Så nå tenkte jeg egentlig at jeg skulle prøve å få redigert videoen dere så i går, og den videoen her. Tenkte jeg skulle prøve å få redigert det nå, for klokka er liksom bare 11. Jeg pleier å sitte og redigere til sånn 3 på natta eller sånn. Vi snakkes etter jeg har redigert litt. Hei dere, nå er klokka 1:30, og åh, det er så deilig. Jeg er nydusja. Jeg har nytt sengetrekk. Åh, faen, livet er bra. Jeg tenkte jeg skulle svare på noen spørsmål. Det var jo dag jeg la ut den alvorsprat-videoen. Og jeg vil bare si tusen hjertelig takk for alle tilbakemeldinger jeg fikk på den videoen. Liksom, at dere forstår meg, og at dere... Det var en, til og med en som skrev at hun ble sykt lei seg av å høre at jeg var så redd for at noen skulle komme hit, liksom. Så jeg bare vil si tusen hjertelig takk til alle som kommenterte. Det ble jeg veldig glad for. Nå skal vi se om vi finner et spørsmål her, da. Det var også veldig mange som skulle påpeke at foreldrene dem sa musical.ly, siden jeg sa det at jeg følte meg litt for gammel for det, men det var jeg tydeligvis ikke. Det er også veldig mange som lurer på når de vanlige videoene mine kommer igjen, og jeg tror ikke dere, jeg tror det er noen av dere som har misforstått greia, men det er en grunn til at det står vlogg måned. Det varer hele oktober, og jeg kommer ikke til å publisere vanlige videoer resten av oktober. Det kommer bare vlogger. Med mindre det er noe sponset. Men jeg driver jo å lage videoer nå, sånn at det kommer jo en del etter... Herregud, det kommer jo videoer igjen hver tredje dag, som jeg har hatt før.
Skal vi se da om det er noen flere spørsmål, tenker å være litt mer generøs i dag. Det var også en som spurte om Gunvor var vegetarianer, for hun spiste jo scampi. Jeg svarte jo på det her i kommentarfeltet, men jeg tenker at jeg kan godt si det her liksom, at hun er pesketarianer. Som vil si at hun spiser fisk, egg, skalldyr. Ja, hun spiser, det er bare kjøtt hun ikke spiser liksom. Så yeah, that's a thing you know. Men jeg tenker at jeg skal legge meg. Jeg vil også bare si at, jeg blir så glad når dere liksom bare, jeg ser at du blir så glad for det, jeg ser at dere er, du er så glad for tiden. Ja, jeg har sluttet å stresse over ting, og tar ting som det kommer, og det føles bra. Jeg håper hvertfall at dere likte dagens vlog, hvis du gjorde det, skriv en tommel opp. Det outfitet her er forresten Camilla sitt, jeg fikk låne det i dag. Så gjør jeg det, fra Kubus eller noe, tror jeg. Jeg håper dere likte dagens video, hvis dere gjorde det, så gi den en tommel opp. Og så snakkes vi igjen i morgen.